jeg hadde så mye greier på gang da. Jeg forstod ikke hvordan jeg skulle kunne forlate et liv. Hvordan kan du forlate et liv når du har så ekstremt mye på gang? Jeg hadde liksom, det var bare, jeg visste at jeg måtte gi, jeg hadde jo haugevis med plater og alle slags greier som jeg skulle gjøre. Nå mine siste dager her. Det som kalles korsvegerne, som en 5 kilometers runde rundt ute på bondemarken her, kan du si. Som en veldig fin tur rundt, altså en veldig grei distans. Og der pleier jeg å gå tur, eller eventuelt springe rundt her da. Februar-mars klager jeg veldig over alle disse turene, så klager jeg veldig over at det mye spytter, liksom. Altså det var små ting da. Bittesmå ting, men jeg søyte og klagde ekstremt mye. Det var sånn kontinuerlig syting og klaging. En dag der, dette her sikkert mars-april, altså i 2014, så sier jeg Karen at ok, nå må du bare slutte med det her pisspreket. Altså, dette her går ikke, jeg fikser ikke mer. Du syter og klager hver dag. Så sa hun at ta og gå til legen med det her. Ta så sjekk det her. Så får vi slutt på det her. Gå til legen, og det skjer i morgen. Vi ringer i morgen tidlig. Og det gjorde vi da. Vi ringte opp. Gikk til legen. Uken etterpå så dro vi til Oslo for å øve før Englands turné. Dagen før vi skulle reise til England, så ringer det på midt under øvingen. Jeg går ut, tar telefonen. Hun damen ringer og sier, du har liksom ondartet kreft i bakrest på tungen. Så spør jeg om, eller jeg blir først helt stum, og så spør jeg, ja, er det fare med dette her? Er dette her dødelig? Og så sa hun, ja. Jeg kommer ihåg at han ringde mig. Och alltså då hade han ju varit inne och han hade liksom någonting i halsen och han visste inte riktigt vad. Och vi trodde ju egentligen inte att det var något allvarligt så. Men när han ringde mig så hade han stått på övning i 4 timmar och då hade doktorn ringt precis innan han skulle på övning. Och så hade han fått den beskeden att han hade kräft i halsen och att det var liksom en aggressiv svulst. Och sen går han in och övar med sitt band utan att säga någonting till någon i 4 timmar. Och sen gick han sig en tur och liksom tänkte över saker och ting. Och sen ringde han till mig. Och så reste han till England. Spelte hver konsert som om det var den sista. För han sa till doktorerna att men om det här är den sista turnén jag någonsin kommer göra, då vill ju inte jag cancellera den, utan då vill jag dra på det här, även om det betyder att svulsten växer liksom. Uff. Thank you.
så må du opp og se. Veldig varmt var det her også. Skal vi se. Så her er jo oppe på galleriet da. Eller lektaren som de kaller det her. Her er det mye forskjellig. Karen sin, en av Karens garderober. Her er jo da selve liksom kirkesalen da. Jeg tror at jeg har glemt å skru av den ovnen her. For det er 100 grader bakom. Men her er altså den delen der en skal lage studio da. Så dette her er en gamle, et vaktmester han bodde her i, eller ja, kanskje presten har bodd her. Det er en egen leilighet da, oppe i andre etasje. Og her har vi jo som vanligvis å øve med her. Nå er jo sakene pakket ned fordi den har vært på turné. Så nå er det bare rot igjen. Men her, det er her inne, det her jeg har glemt å skru av ovnen. Steiker meg. Ei, ei. Her var det varmt. Jeg må bare sjekke det her, som jeg spilte inn i går. I enter the pussy house. Ja. Ja, det var det første jeg spilte inn etter den sykdomsgreia faktisk, så den det er ikke akkurat så lystigt. Men det var lystigt vær. Som du kan. Fra det ene til det andre. Her ute på landet har en studio, en har øvingslokale, en har råd til å ha bandbil som kjører rundt i Europa, en har altså en helt annen, det er natt og dag altså. Men vi gikk jo i kyrkan her når jeg var liten, og vi tenkte jo aldri på det som noe annet enn en kyrka. Altså nå er det jo tilfeldigvis så at jeg har endt opp med å bli en rock'n'roller som spiller i rockband. Og da er det jo så at det er vel kanskje greit å holde på med rock'n'roller da. It's like a fountain jet for ancient goddesses and the abundance of sensual desires only make the thirst stronger, the heat thrive, the hunger grow. Når hun kommer opp for å spørre om det skal bli, hvem skal til middag, så legger hun til deg plutselig to fantastiske små spor, som er liksom detaljene som gjør susen da. Thank you.
Jag frågade han en gång, vad skulle du göra om du visste att du hade bara en månad kvar att leva? Och då sa han, jag skulle gå i studio och bara spela in så mycket musik som överhuvudtaget möjligt. Jag visste ju vad jag skulle göra nu. Det var ju ingen tvil om vad jag skulle göra nu. Jag skulle ju i studio och laga plattor. Mulig at du skal bare henge på deg sånn som jeg har pleid å gjort. På de... Du. Mm. For å bare holde det åpent så det kan legges på noe annet der og jeg har tenkt på noe. Du kan jo i grunn synge nå, hva? Ja, husker ikke teksten da. Ja, jeg har jo den på computeren. Ja, på innpustet liksom. Du. Ja, så det der blir jo helt dølt nå, men jeg har idé på det der. Men det er uten de, ikke sant? Ja, uten de. For vi kjører det helt straight. Da går det jo fint, det der. Så legger vi opp... Ja. Det gjelder egentlig bare å komme inn rett, altså. Are you tuned? Yeah, I think so. Better. Yeah. Well, actually, well, this doesn't feel better, but the voice, for some strange reason, is okay. Feels even better. I usually get very, like, you know, hoarse and strange, especially on tour. This time around, not at all. Mm. Is it because it's numb, or just because the tissue the is better? Seems, yeah. They probably burned the right stuff. All right. Well, good luck. Thank you. Tear it up. You're in good. Yeah. You're in totally capable hands with Greg. Yes, I kind of knew that. Yeah, and he's got his shit together. Yeah, and he's absolutely. You know, and he can do all the computer stuff that I can't do. So should make life a little easier. That's true. All right. Ja, Karin, det var du jeg skulle ha egentlig. Ja. Hvis du kan komme og høre på den låten som holder på med nå, for da for den tenkte jeg at du skulle legge alt som skrev på. Ja. Det var fint. Something. I think it sounds so cool, Kjetil. Jag får lust att komma ner och riva av dig kläderna och ligga med dig. Det är helt konge. Sorry. I'm not gonna translate that. Du får bara köra på. Kanske något take till, men alltså det låter svinbra. Ja. Yeah. Did you speak Norwegian? that works. Did you double them then? Yeah, cool. Sånn både refrengene og den outro-parten der du skal spille. Hvilke toner var det igjen? Ja,
Det var för några år sedan. Han bara, Karin, du, det här dur och moll som du pratar om. Vad är det egentligen? Jag bara, va? Har du gett ut 6 album liksom utan att veta vad dur och moll? Men han jobbar liksom inte alls på det viset. Alltså, jag kan bara detta här. Jag kan ingenting annat. Jag kan inte, om jag hade ett bål mellan oss här nu. Om jag satt här. Og du bare slengte over kassagitaren, så hadde jeg for det første omtrent ikke greit å stemme, og jeg hadde ikke hatt sjans til å liksom begynne med det der. Det går ikke. Jeg er one trick pony deluxe. Jeg kan bare robot. Og det er vel derfor at det her bandet høres ut som meg. For det er bare det jeg kan. Og det kan jeg jo ganske bra da. Så vi får jo bare ha det sånn da. Can you give me some? Pitch information? Notes? Like in where... it's usually C, yes. C. Yeah. It's almost always in C. So both of the songs, I guess, are pretty much around C. Okay. C major? Or just the note is C. The note C, yeah. The note C. Just heavy stuff. Don't C minor 7th? It sounded like you played the organ. It's crazy. All of a sudden you were... It was perfect. Okay. Yeah, yeah, yeah. That's a good reaction. That's cool. So, it sounds good, man. It sounds fantastic. It's metal. Yeah. Yeah, exactly. Oh, this is great. Yeah. Sorry, Lizzie. Ja, jeg møtte Karin i Bergen på... Vi trenger ikke ta alle detaljene der, men den møtte jo på byen der i Bergen, når vi Årabort var spilte. Det var jo en interessant kveld, for å si det mildt. Og sen såg vi vel ikke
så mycket mer. Tills jag ringde och sa att nu får du... Jag kan inte leva utan dig. Så kom och hämta mig. Hyr en Toyota Hiace och kom och hämta mig och allt mitt stash. Så flyttar vi ihop. Jag hade inte suttit i stolen här nu och snackat, prejkat drit om året. Det hade inte varit för huvudet. Det hade inte blivit nu. Ut nu. Rätt och sätt. Helt crazy. Vi fick liksom planera bröllopet typ på vägen hem från turnén. I bussen. Men det funkar ju bra. Kevin? Ja? Alltså vi måste ha det som regel att han inte kör in på plen. Ja. För nu när han kör in så nu är det blitt liksom hjulspår där då. Mm. Och det är den enaste plen vi har som ser bra ut. Ja, men jag har sagt det till pappa. Jag har sagt det. Och dagen efter körde han in på gräset igen. Ja, han gjorde det 2 gånger. Men då var det någon annan som hade kört in. Nu står det en bil ut på där. Och det är massor plats på andra sidan. Mm. Jag kan inte mer än säga åt dem liksom. Jag kan inte komma med en sån strömpistol och... Det får nästan bara bli lite nya regler nu som liksom styr och kämpar här. Jag ser ifrån här. Jag har sagt ifrån här. Tar du med så att du får lite med att det syns att det är missionshuset? Nej, vi måste ta en lite vidare alltså. Ja. Det ska vara sån där, när folk kollar på de 100 år så är det sån, ja, det där var de där som levde på den där tiden. Mm. Fint det var. Ja, det är samma. Jag har inte varit på någon vis med rök heller förut. Nej, jag har heller inte det. För det är jag. Jag bara lyssnar i Björklövs sång.
rullgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blod och i melodin. Det var en tam applåd. Men jag tänkte att vi kan väl som övning inför den här stundande ohejet då, så kanske vi kan hurra för brudparet. Oj, oj, oj. De leve! Hurra! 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 Händer sig till. Tack för det. Ska jag se hur han ser ut? Ja, här ser han ut, den andra. Så där ser han ut, ja. Min man. Hela Kjetils norska släkte här idag, så det är fint besök i Djura. Finemang. Ja, men då fortsätter vi. All right. Now we're going to do a special thing. Me and Kjetil, we have been on tour with the amazing John Doran. Kjetil and him has done a tour in England for a month in all sorts of wonderful places, and I've been joining them for some of the dates, and we're lucky to have him here tonight. Here we go. Here we go. Det var så jobbigt att se när någon försöker komma bort från sig själv. Alltså det gjorde så ont att han kunde inte vara i sin egen kropp. Han försökte liksom komma bort från sin fysiska kropp. Och det går ju liksom inte. Till slut när man har tagit så mycket smärtstillande att det finns inget mer att ta. Det finns inget mer att göra. Och det fortfarande gör så ont att det går inte att leva med. Uff. Men då såg han på Family Guy. Nej, American Dad. Han såg på American Dad hela tiden. Det var det enda som han kunde stå ut med. Jag var helt säker på att han skulle dö. Och så gick det kanske liksom att den blev i vissa perioder så kunde kanske liksom på en måte
skyver det såpass til siden, for du er ikke så syk, vet du, altså sånn rent fysisk. I hvert fall ikke før behandlingen på en måte tar knekken på deg, og da greier du ikke å tenke på, da er du jo død på en måte. Da var du jo som om vi var på havets bunn. Så da var du ikke deg selv i det hele tatt, så det var ikke noe, det var ikke noe stress. Men før det, det er jo det som er det hardeste. Det er jo det som er hardest for Kara nå, som må stå ved min side. Og da var jeg helt sikker på at jeg skulle dø. Jeg bare visste at jeg nå har det. Nå er mine siste dager her. Jeg tenker vel litt sånn at det må jo være et produkt som er kult liksom, for noen folk å kjøpe. Og jeg tenker jo litt sånn at det liksom skal være, at de der EP-ene her, de skal se kule ut. Det må være kjekt for folk å kjøpe det. Vil ikke ha noe sånn der, det er så mange band som holder på med sånn der, det er så innesluttet at det er liksom ikke, de vil ikke at folk skal kjøpe det egentlig. Det er liksom det er sånn der grå mus i snøstorm opplegg. Det gjelder å få det gang på dette opplegget også. Få en gang på salget, sånn at det ikke bare går i null, men at det faktisk kan være en inntekt. Det hadde vært... Det hadde vært bra. For the first time, this is Don Caballero. Okay, Don Caballero. Nice. Thank you, man. Vi ser hva ugang vi kan finne på i dag. Er det ikke noe lydsjekk? Ingen tid til lydsjekk. Ikke engang tid til å sette opp. Så det blir the American way. Ja, det pleier å være litt sånn her da, at liksom, det er bare å hive det på scenen og få gang. Og så er det kjør på. Og det lærer en jo, en lærer mye av det der. Vi var ganske overrasket over det første turnéen, og så kom vi liksom i svungen da.
Well, Chateau, welcome to California. Thank you. I like your pronunciation of my name. It's good. Oh, I've done some research. No, I've been to Norgin. Health-wise, are you doing okay now? Yes, I am. And no problems bringing that up. It's out there in the open anyways. And yes, I'm doing fine. I'm regaining. It's actually 1 year to the date at this very day, I guess, that was when I got out of the hospital after the big surgery and all of that. And I was obviously extreme. I was fucked up. You know, totally. There's no better word for it at that time. So I'm still a bit tired, but it's all right. I don't really drink. I can't really drink much alcohol while doing the tours now. So that's why. So drink lots of water and just to just try to stay focused, and then it works out really fine. So I'm good, man. Thanks for asking. Yeah. I appreciate it. I'm glad. I'm happy to hear. Koselikt område. Thank you.
følelsen av død som er så nære, den er som jo ren paranoia, da må jo det være, og angst, og liksom altså den følelsen der, den er så sterk da, at den slipper liksom ikke, den slipper ikke taket da, den sitter jo i, til og med fortsatt nå som jeg ikke tror jeg skal dø, så er det på en måte deler av den finnes der fortsatt. Og for min del da, så ble jo det å kanalisere en del av tingene gjennom å lage en plate som ble The Gospel da. Ja, det er jo release dag i dag, er det ikke det? Det er vel, og det er jo den... Ja, det er jo dette her med å jobbe med det året da, André. Hvis det er 26 i dag? Ja, det er det. Fredag 26. Hæ? Ja, vi får sjekke det etterpå. Vi får sette på noen kaffe først. Altså, liksom når det er sånn release som det, så... Er det vel snakk om liksom disse her store norske avisene da, eventuelt. Men siden den har fått så ekstremt bra anmeldelser allerede nå, så kan den jo liksom bli bare bonus. Og om det ikke blir noe bra, så gjør det ikke noe. Det er liksom ikke noe fare. Den har nesten allerede vunnet med den platen her. Jeg kjenner jo at det er jo fortsatt hoven der, faktisk. Nå er det jo lenge siden. Nå er det... Om 3 måneder så er det 2 år siden. Tenk det. Og så er jo hoven her fordi de har tatt ut spytje. De tok jo vekk alle kjertler på siden her, fordi i tilfelle det hadde spredt, altså det gjør de alltid, tilfelle det har spredt seg. Og da har en liksom noen, en enslig spyttkjertel på siden her som liksom er overarbeidet til enhver tid da. Og den, og da blir det, det, og da blir den liksom litt sånn hoven. Den er jo alltid hoven, eller jeg føler seg nesten alltid hoven, og det er masse liksom sånne rare komplikasjoner, og ekstremt tørr. Det er jo som ørkenvandring. Så der, der er mye som kan skje. Det er jo mye som skjer med alle folk. En får vondt i ryggen, eller knærne, eller... Jeg har tørre munnen, da. Hei. Skal du se for Anne Lind, du skal få skrive melding på... Men du kan se på mobilen din. På mobilen min? Ja, for det kom på Facebooken da ut. Nej, vad gulligt, vad fint Kjetil. Jag tänkte att gratulera Kjetil Nærnes med ett vackert album. The Gospel är ute och det är lagd genom smärta och ett livsliv jag inte har sett förr. Med god viten om kräft i härsen. Drar du på turné med kväll att ha. Så in på en extrem smärtefull behandling bland gamlisarna i Örebro. Tack för att du är den du är och ger oss av din kjel. Du är min evige hjärtevän. Nå. Anne Lin, vad fin hon är. Check den listan här. Adressavisen 5 av 6, Dagbladet 5 av 6, Dagsavisen 5 av 6, Fremtiden 5 av 6, Moss Dagblad 5 av 6, Tromsø 5 av 6, Rogalandsavis 5 av 6, VG 5 av 6. Skal vi se. Nå må jeg rett og slett drive og fikse litt her. Veldig bra. Takk for det. Takk så mye. Hei da.
men fikk du testet denne her? Hold da, den ser bra ut, sant? Det var den. Det var den, den vanlige custom. Den. Mm-hmm. Men den funker, den fungerte bra. Hold da, det funker. Ja. Og nå skal de jobbe enda hardere, eller? Ja, det kan de ikke, så fort. Hva skal du nå? Skal du ned i Tyskland og spille nå, eller? Ja. Berlin, men vi skal mange steder. Ja. Stockholm, Göteborg, Oslo. Oi. Berlin. England, Frankrike og Spanien. Oi. Italia. Oi. Tjekkia, ja. Schweiz. Ja. Østerrike. Tjekkia og Schweiz. Ja, ja, ja. Hvilket land er best å spille for er musikk, da? Det er veldig bra for oss å spille i England. Aha. Så der har det gått veldig bra. Men det er ganske bra å spille i punk England. Litt som punk England. Jo, ja, men de har det i blodet, de. Ja, det går det helt bra. Ja, ja. Og så er det Østerrike har det vært veldig bra. Ja. I Belgia har det vært veldig bra. Og så, ja, der er liksom noen steder der det er veldig bra, så andre steder er det helt ok. Aha. Og så jevnt opp, da er det ganske bra, egentlig. Ja. Og så reiser vi til USA i meg da, og der er det veldig opp med det. Så noen steder er det veldig bra, og noen ganger er det, da blir ingen folk. Da må vi gjøre opp regningen. Skal jeg stå på Åra Brot, eller? Det skal stå på Jura Misjonshus nå, da. Aha. Yes. Da får vi feire det. Da får vi feire 5 av 6 i 10 norske viser, da. 9 av 10 og alt jeg skal gjøre. Det var snert i den. Se da. En dag så skal vi jo alle dø i din begravelse. Hvilken låt må spilles til? Det har jeg allerede tenkt på, og det tror jeg at det må bli en selvkomponert sak. Jeg vet ikke om det var kanskje... Er den skrevet nå? Den er ikke skrevet nå, heldigvis. Kom ut av det med kanskje enda mer drive enn jeg hadde på forhånd, altså nå er det jo virkelig, det er jo ingen vei tilbake da. Nå er det kjørt. Det som jeg pleier å si, nå er liksom, nå blir det ikke jobb på Rema 1000, altså. Nå er det liksom, de kan ikke ha en sånn der, nå er jeg blitt en sånn luring som spiller i Årabot, Noise Rock Band eller hva som helst, altså. Nå er jeg blitt en sånn fyr. Just nu så kan man se en sak och ha fantasi till det, men så när man kommer dit så kommer man kunna fantisera om någonting annat. Och även om han typ redan har lagt en 20-års plan för Åra Brott, så tror jag att han kommer kunna överträffa sig själv i den fantasin om vad det skulle kunna bli. Har han en 20-årsplan? Ja, jag vet inte riktigt vad den är, men han säger det i alla fall.
det er jo fantastisk det en kan holde på med. At en kan reise rundt hele verden. At vi kom hjem, vi bodde en måned i LA. Kommer hjem, reiser rett til Latvia. Det er fantastisk i Latvia å komme tilbake inn her, sitte og gjøre intervju med deg. Jeg er privilegiert. Og det, takk for det.